morgen, tidlig, tidlig morgen fra Ylvingen. Enda ligger alle og sover her, tror jeg. Den siste festgjesten har nok akkurat gått og lagt seg. Det var ikke så lenge siden jeg hørte et lite hopp og hei fra en av båtene i hvert fall. Jeg gikk med en tur litt tidligere på natta for å få med meg soloppgangen på Ylvingen. Og det har jeg jo da nettopp fått sett. Fantastisk skue med fergeleie ved Ylvingen. Og nå har jeg lura meg her på morgenkvisten ved Himmelblå kaféen. Her har jeg vært tidligere i dag. Jeg har spist bacalao. Vi har koset oss med en veldig flott konsert av en helt ung gutt som heter Markus Tro fra Sandnessjøen. Han har sin første solokonsert her på Himmelblå denne helga, og det kom vi da sånn plutselig over. Spesielt er det to vakre sangene laget, som heter Midnattssol og Seileren, tror jeg. De gjorde inderlig sterkt inntrykk for oss treene som var på konsert, meg, Ola og Ane. Og jeg har fått lov å bruke opptakene i vloggen her, så om jeg bruker begge i dag, det vet jeg ikke, men noe kommer helt sikkert, om ikke i dag, så kommer det i hvert fall videre. Vi startet jo på Esøya i Skodje i dag. Den var ganske lenge, så vi kom oss ikke av gårde før klokka var rundt to. Da letta den såpass at vi følte vi kunne kjøre. Og da seilet vi faktisk over til Vingen med fulle segel, og det er alltid like herlig. Og så kjørte vi inn sundet her på Ylvingen da, og lite ante vi at det her skulle bli en sånn hypersosial, artig kveld. For etter konserten så var det stor allsangfaktor ut på altanen på Himmelblå. Så Himmelblå, Ylvingen, skuffa ikke. Vi har hatt en fantastisk kveld. Nå er jeg også på sånn morgen-morgentur med Toya, for jeg vet at vi kommer vel til å sove bitte litt utover dagen, men jeg tror ikke det blir så mye søvn i natt, for det er vel meldt opp i 30 grader, så det er vel bare å komme seg opp og finne en eller annen plass midt på sjøen og svale seg ned. Det skal bli deilig. Men dagen i dag altså, fra Esøya til Ylvingen, jeg lar dere bare bli med i masse fine bilder og masse flotte opplevelser vi har hatt i dag. Thank you.
May God hold you.